Da er jeg klar. I dag har jeg en veldig god grunn for at jeg er 5 minutter forsinka. For jeg spilte inn en ny versjon av denne videohjelpa for å installere Drupal. Og så gjorde jeg det én gang, og så var det uten lyd. Og da var de 15 minuttene med tidsmargin som jeg hadde liksom satt av, den var borte. Så spilte jeg den én gang til, og så ble vi 5 minutter forsinka. Men jeg overlever dere. For det betyr at jeg slipper å gjøre det nå i forelesninga. For det er litt kjedelig å se på. Så da kan vi heller prate litt om det dere skal lære, istedenfor å bruke tida på det. Og når dere da kommer ned i laben, så kan dere se den nye utgaven av filmen, som er den samme, men nå i HD. Og ellers så De som er installert i forrige uke og er ferdig, så er det helt greit. Det står ikke noe nytt og spennende der. Dere ser at jeg har nå klart å stjele designet fra de nye hjemmesidene til høyskolen og dytte det inn, så det i hvert fall ser litt nyere ut. Og forelesningene ligger nå her nede. Hvis noen lurer på hvorfor det tar så lang tid før det vises i Chrome, er det noen som har lagt merke til det, så er det rett og slett for at de har satt opp fontene feil. Og det er det Evry som har gjort. Dritselskap. Oi, det her blir tatt opp, så jeg må redigere etterpå. Men uansett, vi skal nå snakke om Drupal. Det skal liksom virke med F11 da, og få full skjerm. Det var derfor det virka ikke noe. Men vi skal rett og slett prate om det dere kan gjøre i Drupal. Og det her kunne dere satt dere ned og gjort helt aleine. Nok en gang så kunne dere vært på Bali. Og det er ikke vanskelig, men jeg holdt nettopp et kurs i går for et datafirma her i byen om Drupal. Og konklusjonen etterpå er at det er utrolig mye du kan endre på. Det er utrolig fleksibelt, men det er et monster. Og dere skal faktisk bruke litt tid på å bli kjent med Drupal i det kurset her. Og denne uka her så er det ingen obligg. Det er ingenting annet. Dere skal bli kjent med verktøyet. Og det kan dere godt sammenligne med å ta et kurs i operasjonsanalyse, hvor dere må bruke Excel. Dere kommer ikke veldig langt hvis ikke dere kan å bruke Excel. I det kurset her så er verktøy du skal bruke Drupal, og det må dere lære dere. Enten dere vil eller ei. Så i dag så kan det, eller denne uka her kan enten være veldig artig for dere, fordi at dere har litt sånn positiv innstilling og ser på alle mulighetene som er der. Eller så gjør dere så lite som mulig, og så er dere skikkelig dårlig forberedt for resten av kurset. Og da er det jo sånn at de som er på forelesning, er som regel de positive studentene som har lyst til å gjøre en innsats. Så jeg skal ikke kjefte på dere. Jeg skal kjefte på de som ikke er her, at de må skjerpe seg og gjøre en god jobb. Dere gjør som regel akkurat det dere skal. Når dere logger inn på Drupal, og det skal vi gjøre etterpå. Jeg tror ikke det er så mange av dere som har gjort det, men noen har jo tatt denne e-posten og faktisk har sikkert Drupal oppe og kjører og har knota litt rundt. Men det som er poenget, er at du har administrasjonen der. Og den er delt opp i de hovedpunktene her, som er innholdsbehandling. Og da står det på engelsk, så står det 'content'. Hvis dere har installert norsk språk, så står det 'innhold'. Og det er rett og slett der du behandler alt det du har lagd. Ikke sant? Alt det du har skrevet, havner der. Og hvis du skal skrive noe innhold, så er det der inne. Oppbygninga, det handler rett og slett om hvordan sida di skal se ut. Hvordan i f.eks. hvis du har en høyre og en venstre meny, hva skal være der? Altså de her sidene på Eller hva skal være i midten? Alle de tingene der kan du styre under oppbygning. Kommer tilbake til det. Du kan selvfølgelig gjøre alt du vil med brukerne dine her. Opprette så mange du vil. Gi dem tillatelse til å gjøre ditt og datt. Og du kan også gjøre det sånn at dine besøkende kan opprette sin egen konto på nettstedet ditt. For å legge igjen kommentarer knytta til sin bruker osv. Så er det altfor mange innstillinger i Drupal. Og da må vi iallfall lære oss noen av dem, hvor de er. Trenger kanskje ikke kunne alle sammen. Og så er det en hel masse rapporter som forteller status for nettstedet ditt. Det kan være rapporter om ting er utdatert, og du må oppdatere. Det kan være nettsider som ikke blir funnet.
For eksempel så lagde du en fin artikkel om et eller annet, og så slettet du den. Og så viser det seg etterpå, da ser du i rapporten at oi, det kommer jo 1000 besøkende i uka fra Google som driver og leter etter den artikkelen for at du får det i rapporten. Ok, kanskje du skal hente den tilbake igjen da, siden den var så innmari populær. Masse sånne ting kan du få vite i rapporter. Ja. Den der oppbyggingen, den heter Structure på engelsk, hvis dere ikke har valgt å installere på norsk. Og den videoen som jeg lagde da for 10 minutter siden, så installerte jeg på engelsk. Og det jeg sier i den videoen er at jeg tidligere så har jeg tvunget dere til å installere, eller de som har tatt kurset før, til å kjøre det på norsk. For Drupal er oversatt til norsk. Det er 99,5% oversatt til norsk. Og stort sett OK oversatt. Problemet er bare at når dere får en feilmelding på norsk, så tar dere den og så dytter dere den inn i Google. Da får dere 2 treff. Tar dere den samme feilmeldingen på engelsk, så får dere 2000 treff. Og de 2 første treffene er akkurat det problemet ditt er. Altså, så fordelen med å kjøre på engelsk i begynnelsen er at du får himla mye mer hjelp fra Google. Så jeg anbefaler det. Jeg har skiftet litt mening. Og så når dere kan Drupal, da kan dere bytte til norsk, for da fikser dere alle de problemene uansett. Så det er i hvert fall argumentasjon. Så structure, det er oppbygging. Innhold. Innhold er et langt og stort kapittel, eller lærrett, og bleke heter det vel. Og vi kommer tilbake til det. Når dere har installert i Drupal, så er det 2 ting der. Det er det som kalles en artikkel, artikkel på engelsk, og en basic page, en grunnleggende side. Så en artikkel, det er rett og slett en nyhetsartikkel, som en avis. Den blir publisert på forsiden, den kommer øverst, den siste du har lagt ut, og så videre. Og en grunnleggende side, den bare opprettes, og har en adresse, men den vises ikke noe sted. Sånne innholdstyper skal vi lage i det kurset her. Og de er knyttet til hva slags innhold du skal ha, så for å hoppe tilbake til det her sportseksempelet, så vil en innholdstype være spiller, hvis du da er i treff fotballklubb, så vil det være kampreferat, være en annen, så kan kanskje noe være kampstatistikk, altså resultatene, men bare dataene for, og så videre, og så videre. Det kan du lage innholdstyper for, sånn så du kan hente ut de dataene etterpå, og gjøre mye artig med dem. Det er ikke noe vits å begynne med det i dag, men bare sånn så dere vet hva det er. Men det, når dere har installert noe, så har dere som sagt bare 2. Alt dere skriver kan det kommenteres på. Dere kan velge selv om det skal være mulighet for å kommentere eller ei. Drupal er et sosialt verktøy. Så det er litt sånn... Ja, så en artikkel det går det an å kommentere på, akkurat sånn som du gjør i Facebook og på nettaviser. Mens en grunnleggende side så er det vanligvis slått av. Men hvis dere hadde annerledes, så kan man velge å gjøre noe annet. Jeg har jo prøvd å overtale dere til å prøve ut nyhetsstrømleser, eller en RSS-leser. Noen av dere har gjort det, og noen av dere har sett lyset. Jeg skal skrive en bitte liten ting på bloggen om det senere, for å enda en gang prøve å få dere til å innse at det er faktisk den mest effektive måten å lese det på. Og selvfølgelig så støtter Drupal det her. Sånn som de som ikke har tid til å besøke deg en gang i uka, de kan abonnere på RSS-feeden din og få det rett inn i sin feedly, eller hvordan de leser det. Og så taksonomi, det er rett og slett kategorisering. Og det handler bare om å strukturere innholdet ditt, så du kan tagge det med hva det handler om. Og det her, dere som er på Instagram, dere er jo vant til de her hashtagene, og der skal det jo tagges ihjel. Det kan du gjøre på Drupal hvis du har lyst. Bare at der er det ikke noe firkant foran, der skriver du bare teksten. Jeg regner med at det kommer firkanter der og er svært, bare for å tilfredsstille denne Instagram-gjengen. Men på innholdsbehandling så kan dere gjøre det veldig enkelt i begynnelsen, og så kan dere etter hvert ta helt av på å lage innholdstyper. De innholdstypene som dere bruker, de ligger faktisk under oppbygging, innser jeg nå, dere vil se det etterpå. At det å lage innholdstypen, det er en del av structure, og bruke de, det er jo under innhold. Oppbygging, det er det 3 ting som dere kanskje må vite om. Det ene er blokker, som rett og slett kan tenkes på som en firkantet boks, med noe innhold.
kanskje kartet fra Google, eller værmeldingen fra Yr, eller siste nyhetene fra Dagbladet, og en sånn blokk kan du velge å plassere hvor du vil på nettsida di. Det er poenget med blokker. Så når du installerer en modul, så vil det ofte komme med en blokk. Så det finnes selvfølgelig da en egen modul for værdata fra Yr. Du kan sette deg ned og skrive HTML-koden selv hvis du har lyst, men det er ferdige ting der ute som gjør at det er ikke er så vanskelig. Menyer, det er du jo vant til å ha på et nettsted for å finne frem. Og uten menyer så må vi jo vite nøyaktig adresse til ei side. Så de menyene det bygger dere selv når dere lager innhold. Så kan dere fortelle hvilket nivå det skal være, og dere kan lage så mange menyer dere vil. Og når dere har laget en meny, så kan dere velge hvor den skal vises. Skal den vises på venstre sida, på høyre sida, midten nederst, midten øverst? Skal den vises på alle sider, eller bare noen sider? Altså, masse muligheter. Dere kommer kanskje ikke til å installere så mange moduler den første uka, men de her modulene gir dere altså ny funksjonalitet. Og som sagt, mye av det her ender opp som at dere får nye blokker som dere kan bruke, men det er også andre ting dere kan få. Vi skal leke oss masse med det etter hvert. På norsk så heter det utseendemaler, på engelsk så heter det theme. Og det er et ferdig design på nettsida di. Når dere får Drupal nå, så får dere standardutseende som er dørgende kjedelig, og det som alle andre har som ikke har gjort noe. Og så får dere etter hvert finne noe dere liker. Og da skal vi faktisk bli så avanserte i det kurset her, at vi skal klare å ta en mal vi liker, og lage en undermal som vi tilpasser akkurat sånn som vi vil. Ok, du finner en mal som er perfekt, men har feil farger fordi det matcher ikke klubbfargene. Ok, da skal vi klare det, og lage en såkalt undermal. Men i alle fall, det er del av oppbygging. Brukeradministrasjon, der er det brukere og innstiller for de, og roller og tillatelser. Og kontoinnstillinger, det er litt viktig, for under kontoinnstillinger så står det: kan folk registrere seg selv? Kan de registrere seg, men du må godkjenne som administrator? Eller bare administrator legge de til? Og det er klart, hvis dere åpner slusene der, og nettstedet tilfeldigvis blir indeksert av Google, så kommer spamgjengen umiddelbart. Og da oppretter de ikke én konto i uka, men 100 kontoer i uka. Og de poster ikke én kommentar, men de poster 10 kommentarer om Viagra og det som der er. Og nettstedet ditt blir trashet ned. Så det er lurt å være litt rande. Altså, standardinnstillingene er selvfølgelig restriktive. Men hvis dere tuller rundt, og så glemmer dere at dere har aktivert at alle kan registrere seg. Så ja, jeg har ryddet opp sånn 137 000 kommentarer og sånn på en del nettsteder tidligere når jeg holdt på kurset her. Så bare vær litt forsiktig når dere slår av og på ting. Ja. Rapporter, det nevnte vi i stad. Du kan få status og tilgjengelige oppdateringer og masse annet. Når du har drevet et nettsted en stund, så er det selvfølgelig viktig med det her eksempelet med sider som ikke blir funnet og sånne ting. For da betyr det kanskje at det er noe du har slettet som du ikke burde ha slettet, og så videre. Sånne ting får du vite. På innstillinger så er det langt, og da er det dessverre sånn at hver modul du installerer, den har gjerne et sett med innstillinger. Så den lista blir jo bare lenger og lenger. Og det samme med tillatelser, den blir også bare lenger og lenger, og det er nesten ingen vei utenom. Men ofte så er standardinnstillingene ok, så dere trenger ikke gjøre noe med dem. Men det som dere gjerne etter hvert vil endre, det kan være navnet på nettstedet, for at akkurat når du installerte det, så gikk det jo kjempefort, og så heter nettstedet ditt homehimolde.no. Og det er vel kanskje ikke det nettstedet ditt handler om. Det handler jo om Treff fotballklubb for alle sammen av dere. Og så har du mulighet, altså på den der nettstedsopplysningen, så kan du også bestemme hvilken side som skal være forsida di. Standard er at forsida er den lista med de siste artiklene dine. Men kanskje du har laget en side hvor du skriver noe om Treff fotballklubb, og så vil du at den skal være forsida. Så kan du definere det under nettstedsopplysningen. Der kan dere leke dere litt og se hvordan det fungerer. Grunnen til at jeg nevner vedlikehold, det er at av og til så må dere oppdatere Drupal. Vanligvis så pleier det å skje én gang i løpet av kurset. Er vi heldige så skjer det på slutten av kurset, så vi ikke slipper å styre med det helt nå med én gang.
Når dere gjør det, så må dere sette Drupal i vedlikeholdsmodus, som betyr bare at det viser en enkel side med en liten melding om at vi jobber med saken, og snart er vi på lufta igjen, ikke sant? Og så det kan være greit å vite at det finnes en sånn mulighet der. Det samme hvis du har gjort noe som er... Hvis du gjør et eller annet, og så blir det ikke sånn som du vil, så er det på en måte en nødløsning å gå til vedlikeholdsmodus og bare slå på det. Og da vil det være sånn at dine besøkende ser den her koselige meldingen om at vi jobber med saken, mens du som administrator kan prøve å fikse hva noe du gjorde gærent. Så det kan være kjekt å ha. Så, ikke sant, det er jo ingen opplegg, men hva skal dere gjøre? Dere skal bli kjent med Drupal. Dere skal leke dere med administrasjonsmenyen, sånn at dere vet hvor ting er. Fordi at hvis dere hele tiden må bruke lang tid på å finne funksjonaliteten, så blir det her fryktelig trengt. I tillegg så vil jeg at dere skal ha testet ut blokker, slå de av og på, se hvor de kommer hen, og så skal dere ha prøvd å lage en meny. Det betyr at dere må ha lagd litt innhold for å klare å bruke den menyen. Grunnen til at jeg nevner det her med at dere helst skal lage noen roller også, det er det at den første brukeren dere oppretter, den er ikke bare administrator, men han er superadministrator. Det betyr at den brukeren er uavhengig av tillatelser som dere setter. Han får lov til å gjøre alt uansett. På drupalsk så sier man at han er user one, og det er fordi at han er ID-en hans er en. Da bør dere, hvis dere skal være sikre på at nettstedet fungerer for andre administratorer, så bør dere opprette en bruker til som er administrator. Og så kan dere kanskje lage en rolle som er journalist, eller skribent, eller et eller annet, som er da tenkt til en eller annen i klubben eller bedriften som skal sitte og skrive innhold, men ikke administrere. Så kan dere bytte litt mellom de og se litt hvordan det fungerer, og se hvordan ting endrer seg, og hvordan det er påvirket av tillatelsene som dere setter. Og det der er mer enn nok til å holde med på meg uke. Så selvfølgelig så må du lage noe innhold, som sagt, for å få det her til å fungere. Og ja, vi skal gjøre litt grann tilpassinger nå på de siste 20 minuttene, sånn så Drupal blir litt kjappere å bruke det for dere. Så da tror jeg ikke det var noe mer her. Da skal jeg gå tilbake. Bla, bla, bla. Der er min installasjon av Drupal. Det er for en teststudent. Og så putta jeg Drupal inn i en mappe som jeg kalte test. Fordi at nettstedet mitt er en test. Ja. Så jeg kan nå logge inn da med den, det som jeg brukte når jeg holdt på her i sted. Så sånn ser det ut. Noen av dere har allerede sett det. Og dere kjenner igjen de tingene som jeg nevnte. Det er content og structure. Og så har du appearance, som jeg ikke sa noe særlig om. Men det er der du bytter utseendemaler, hvis du har lyst til det. Eller bare maler. Og people er folk, og moduler, det er bare moduler. Og configuration er innstillinger. Og så videre. Og det som er litt klassisk med sånn som Drupal kommer ut av boksen, er at den er ikke kjempebrukervennlig. Så det kan bare vise et par ting. Hvis vi skal legge til innhold, så legger vi til en artikkel. Nei, skal vi være så sprek at vi kaller den for artikkel 1. Her ser dere at den innholdstypen artikkel, der kan vi bruke tagging hvis vi har lyst. Jeg skal hoppe elegant over det. Og så ser dere den
tekstboksen der, eller tekstområdet. Der må vi skrive HTML. Men det skal vi ikke gjøre. Men akkurat den første, hvis dere nå skal lage litt innhold, så kan dere enten velge å skrive HTML, hvis dere kan det, eller så kan dere bare skrive litt, bare litt tekst, og da får dere ikke noe fin formatering. Og så kommer det masse, ja, du kan velge et bilde på den der saken. Skal vi ta med ett bilde da? Sånn, og nederst her, på alle sånne saker, så er det masse valg som dere etter hvert skal bli kjent med i kurset. Det er bare å prøve seg frem, det krasjer ikke av den grunn, men jeg kommer ikke til å bruke noen tid på det i dag. Men dere ser jo litt sånn at nederst der så står det at det er published og promoted to front page, som er nettopp det at en sånn artikkel en havner på forsiden. Hvis du ikke vil at en artikkel skal havne på forsiden, så kan du velge å ta det bort. Da kan du gå inn der, og så kan du bare si at den ikke skal havne på forsiden. Hvis dette er en veldig, veldig viktig artikkel, så kan du si at den skal være sticky, at top of list. Da vises den alltid øverst. Ikke sant? Hvis du har innkalling til årsmøte, og det er viktig at alle får med seg den, så kan du tvinge den til å være øverst, selv om den ikke er den nyeste nyheten. Og sånne ting. Og da ser vi at vi oppretter en artikkel. Og vi fikk et flott bilde utenfra Gossen. Ja, de kalte, hva heter det nå da? De skifter jo navn fortere enn vi skifter klær nesten. Det var Vard, det var STX, og nå er de... Ja. Men uansett, flinke folk der ute. Og hvis du går på forsiden, så er artikkelen der. Og noen av dere har til og med merket det til at nå vises på forsiden, så vises den med et mindre bilde. Ja. Det der skal vi bestemme etter hvert. Men akkurat denne enkleste måten, hvor du bare legger til et bilde, så kommer den øverst. Men vi kan gjøre veldig mye med bilder. Men det jeg skulle si var at noe av magien i Drupal er at den gjør sånne ting med bilder automatisk. Så her var det et lite bilde. Mens inne på artikkelen så er det større. Og det her kan man sette seg ned og definere akkurat sånn som man vil. Og det er ikke sikkert vi engang rekker i løpet av kurset, men alle de her mulighetene som du har i avanserte avissystemer, det ligger der i Drupal tilgjengelig for deg hvis du har lyst til å bli så kjent med det. Men uansett, her har vi opprettet en artikkel, og det poenget mitt var, for å komme tilbake til det, at det å skrive innhold i en sånn her tom Drupal, altså hvor du ikke har tilpasset den, er helt håpløst. Du får altså et tekstområde hvor du faktisk må sitte og skrive HTML for hånd. Hvis noen av dere har prøvd WordPress, så er det ikke sånn. For WordPress, de kommer med et skriveverktøy som minner om Word, som standard. Det Drupal gjør i stedet for, det er at det sier at du får en Drupal som er liten, og så må du etterpå bestemme selv hvilket skriveprogram du vil ha. For det er selvfølgelig 10 eller 20 å velge mellom. Så det gjør vi neste uke eller noe sånt. Forutgang et skriveprogram. Og noen av dere er sikkert så ivrig at dere klarer å gjøre det med en gang, men ikke så mange, for det er faktisk ikke så lett. Og det her er forklaringen på hvorfor folk hater Drupal. For at den første tingen som møter dem, er altså å skrive innhold, og det der. En tom boks. Og hvis ikke du vet at du faktisk kan få Drupal til å oppføre seg fint, så kaster du Drupal, og så løper du til WordPress med en gang. Men det her kan man fikse på, og det er mange... Jeg kunne til og med ha holdt det her skjult for dere, og installert en såkalt Drupal-distribusjon, hvor alt sammen er ferdig satt opp. Men da hadde ingen skjønt... Da hadde dere ikke visst om det her, og så skulle dere gjentatt det samme selv, og så hadde jeg kommet til hit, og så... Hva er det som foregår? Så det er viktig å se at Drupal er på en måte... tom til å begynne med, og så konfigurerer vi den sånn som vi vil. Så da skal vi gjøre et par andre ting også. Hvis du skal ser du at det er masse klikk hele tiden. Klikk, klikk, klikk. Skal vi gå på konfigurasjon, og så må vi gå på site information. Og det her blir litt tungvint i lengden. Så vi skal faktisk lære oss å installere en modul
med en gang. Vi skal ta en modul som gjør at livet vårt blir litt bedre. Det er en modul som heter Administration Menu. Jeg husker URL-en, men det den gjør det er at det ser vel så vidt på det bildet at du får en sånn flott dynamisk meny der nede, som gjør at det blir litt lettere å bruke Drupal. Litt mer effektivt. Så den skal jeg nå installere. Og for å si det sånn, hvis dere nå, dere trenger ikke huske dere nettadresse eller noen sånne ting, Drupal Administration Menu i Google tar det selvfølgelig rett dit. Det er ikke noe sånn at du må drive og huske og skrive inn adresser her. Så jeg går på Modules. Og det her er en lang, lang liste av ting som er installert allerede. Og siden jeg har så lav oppløsning på skjermen min, og så blir den veldig, veldig lang. Men uansett, nedover her så ser dere alt det som er slått på. Og ting som ikke er slått på. Og det kan dere kose dere med, men vi skal installere en ny en. Og da er det noen av dere som er vant til, noen har kanskje prøvd WordPress, og de har en litt sånn tightere integrasjon, sånn som du finner modulene litt lettere. I Drupal så går du på drupal.org, altså du kan klikke på modules der, eller themes hvis du skal installere det, og så finner du, kommer du hit til slutt da. Og så står det at du har to valg, du kan install fra en URL, eller du kan laste opp. Og for å minimere arbeidet vårt, så tar vi og tar fra en URL. Og da må vi dessverre scrolle litt ned, så vi leser alt om det her. Bla, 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 bla. Og så er det nedlastinger her nede. Og da er det eneste vi må huske, ja, det er to ting vi må huske, at vi har Drupal 7, så vi må ta 7-versjonen. Og så fungerer det som regel best hvis vi tar GZ-filer. Så det jeg kopierte, når jeg høyreklikket og kopierte adressa til den filen, så limer jeg den inn her. Når du har gjort det nå, så kan du prøve å klikke installere, og så håper du at det går bra. Og da får du denne meldingen her. Og det er en advarsel der, men den er ikke så farlig, fordi at datamaskinen prater med seg selv. Så da er det ikke farlig. Hadde det vært en annen kommunisering over internett, så hadde det vært farlig. Men det du fyller inn her, det er ikke Drupal brukernavn og passordet ditt. Det er det samme som du brukte i Filezilla, Feide, Fronter og så videre. Så det er så studentnummeret ditt. Og så det du bruker i Fronter. Han her, han har det der, og jeg har ikke anelse på hva han har som passord, det husker jeg ikke. Aha, men det var imponerende her. Det var masterpassordet mitt, så det er... Og han her har et eller annet. Sånn, der. Det er bare for at jeg husker ikke passordet til han der teststudenten. Jeg er ikke helt gæren. Så nå kan du installere flere, men det skal vi ikke. Vi skal slå på den som vi nettopp lastet inn. Og da går det heldigvis an å slå sammen der. Hvis du klikker på Core, så folder den seg sammen, og ta-ta, der er det nye vi har lastet ned. Og da ser dere at det er tre ting der. Det er Administration Development Tools, den trenger dere ikke. Og så er det en menu, og så er det en menu toolbar style. Og de to kan vi slå på.
Eller egentlig så holder det å slå på toolbar style, og da vil den andre slå seg på automatisk. Og når du gjør det her, så skjedde det noe. Er det noen som ser hva som skjedde? Ja? Ja, du må det, for du fikk to stykker, ikke sant? Og det vil vi ikke ha. Og da er det jo... Du ser at den nye her oppe, den er dynamisk, så du sparer deg mange klikk ved å navigere rundt. Og her oppe, særlig på konfigurasjonen, da, hvor du har masse nedover, så du kan gå rett til site information. Men for å unngå at du har to stykk, så må du slå av den som kommer med Drupal. Så da må du finne den som heter toolbar, et eller annet sted nede her. Og den fant jeg ikke, for jeg skrev feil. Der har vi den. Den modulen der er den som gjør at vi får en doble. Så hvis vi bare fjerner haka på den, så slipper vi den doble. Så må vi scrolle helt nederst for å lagre igjen. Jeg anbefaler at dere prøver å gjøre det, for det sparer dere innmari mye tid på å bruke den dynamisk her oppe. Så kan jeg gå på konfigurasjon og system og site information på ett klikk, ikke 1, 2, 3 eller 4 klikk. Og akkurat nå, som det er bare jeg som bruker serveren, så gikk det jo ganske fort, ikke sant? Så det var ikke så ille å vente på hvert klikk, men når alle dere bruker den samtidig, så er hver sidevisning dyrebar. Neida, det går litt saktere da, for å si det litt mindre pompøst. Så site information, der ser dere at, som jeg sa, der er nettstednavnet. Du kan ha et slagord hvis du vil ha det. Du har hvor mye skal vises på forsiden. 10 stykker er standard. Og da er det sånn at hvis det er mer enn 10, så kan du klikke på neste side for å få de 10 neste, som dere er vant til fra andre løsninger. Du kan velge forsiden. Hvis det bare står Node, så får du den opplistingen av artikler. Hvis du skriver URL-en på en spesifikk side, så får du den siden i stedet for. Og det skal jeg faktisk vise dere nå. Så det her, det fine huset der oppe i adresse, i administrasjonsverktøyet, det tar deg hjem til forsiden. Så nå, her er forsiden vår, som dere husker, med en artikkel. Jeg skal legge til en artikkel til, bare for... Er det noen som vet hva den skal hete? Artikkel 2, ja. Ja. Og da ser vi på forsiden at nå har vi to artikler der. Og sånn er den vanlige forsiden. Hver gang du skriver en artikkel, så kommer den frem. Men jeg synes faktisk at den artikkel 1 der, den var så flott at jeg vil ha det som forsiden min. For eksempel. Da kan du gå inn på den, og så ser du her oppe hva som er adressen til den. Du ser at det står før den adressen så står det spørsmålstegn Q er lik. Hvis det er noen som har følt veldig nøye med på URL-ene på Google, så er det samme oppsettet. Spørsmålstegnet forteller at det er en spørring som blir gjort, altså det er en dynamisk side. Og Q, det bruker Google også, det er kort for query. Men det kunne vært hvilket som helst bokstav, så sier du at Q skal være lik, og det er på en måte navnet eller ID-en på siden. Så den artikkel 1, som var den første vi lagde, den har ID node-1. Og hvis dere synes dette er ille, så skal vi fikse på det senere. Vi kan gi det litt mer meningsfulle navn senere, men ikke med en gang. Nå tar det litt mer ro her. Men i alle fall, hvis vi vil at det skal være forsiden, så kopierer vi den node 1. Så går vi tilbake til her, og så sier vi bare fra at jo, node-1, det skal være forsiden min. Og så lagrer vi. Og hvis vi nå går på forsiden igjen, så ser vi nå at nå er plutselig artikkel 1 som er først, ikke opplisting nå. Men jeg tror jeg skal bytte tilbake her, for jeg liker å se alle artiklene mine. Poenget her er bare å vise dere at det er mange ting som går an å gjøre, og det er vanskelig å finne det. Skal vi se. Jeg lurer på om vi skal gjøre en ting til, ja.
Dere har kanskje lagt merke til at når jeg klikker på en administrasjonsside, så legger det seg over. Kommer liksom et sånt bilde som legger seg over, og så vises nettstedet under. Det kalles overlay. Problemet med det er at den adressen, jeg kan vise dere, skal vi se, vi kan gå. Ja. Ser dere adresselinjen der oppe? Det står en sånn firkanttegn, en sånn hash. Overlay og bla bla bla. Det der er en veldig avansert måte å lage det på. Og da kommuniserer du lokalt med nettleseren, bla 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 bla. Men essensen er at når dere kopierer den URL-en der for å sende til noen, så er den feil. Den der virker ikke. Så for å unngå det, så skal vi gjøre en siste tilpasning før jeg slipper dere ut herfra. Vi skal gå på modules igjen, og det er her vi er. Og så skal vi finne overlay, og så skal vi slå det av. Overlay. Der er den. Bare slå den av. For det, min erfaring er at det skaper så mye problemer når dere skal drive og jobbe med URL-er, at dere ikke... Ja. Det er en stor feilkilde. Så når jeg slår den av... Så etter hvert nå, så er den ferdig. Bla, bla, bla. Så hvis jeg går på... Jeg kan gå hjem igjen, bare. Da ser det sånn ut. Hvis jeg nå går på moduler, så ser dere at ja, da kommer jeg. Da legger den seg ikke oppå, men det kommer som en ny side. Fordelen med det er at den URL-en der oppe, den er brukernes. Du kan faktisk gi den til noen, og den virker. Du kan si at for å endre det her, så må du gå på den siden, så tar du den URL-en og sender den på en e-post, for at det fant du ut at det var sånn det var. Så det funker. Så da slipper vi mye problemer. Det som noen av dere legger merke til er at utseendet her er annerledes enn det var på den andre, og det er med hensikt. Når du ser, når det er sånn som det her, så er det en enkel mal fordi at du er på administrasjonssidene, mens på nettsida di så har du det flotte utseendet som du har plukket ut. Riktig akkurat nå så har du ikke plukket det ut, da, men det er viktig, altså det er med hensikt at det er sånn, at du har en enkel mal for administrasjonssidene. For de som er veldig glad i tastatursnarveier. Det er noen av oss som er det, ikke sant? Som i stedet for å klikke på ikonen der nede, så tar vi Windows-tast, og så skriver vi Chrome, og så klikker vi Enter. De som er vant til å bruke Windows eller Mac på den måten, på Mac så heter programmet Alfred, for å få opp sånne raskt tilgang til programmer, så har man det tilsvarende i Drupal. Og det her er for geeks da, ok? Den modulen heter Coffee, men det er utrolig effektivt. Så hvis du er vant til å bruke tastatursnarveier, så kan du navigere Drupal på 0,3 sekunder til den siden du vil, ved å bare trykke alt det, så får du opp et søkefelt, og så er du ferdig. Men jeg orker ikke installere det nå, for nå er tiden ute. Er det noen kjappe spørsmål, eller? Nei. Jeg anbefaler virkelig at dere bruker tida til å bli kjent med Drupal. For det, vi skal holde på med det her et halvt år, og det blir mest gøy hvis dere faktisk blir kjent med det her. Jeg kommer ned i labben 10:15, og blir nå der i 2 timer, og så er det mulig i morgen og på samme tid.